Kosmo skole og barnehage i Valnesfjord er nærmest blitt adoptert av førstedivisjonsklubben Røa i Oslo. Brukte skøyter, hjelmer, bandykøller, baller og Røa-gensere til en verdi av flere tusen kroner gjør at man nå kan snakke om fremvekst av et lite lokalt skøytemiljø i Valnesfjord. Hver søndag kveld samles voksne og barn til uhøytidelig bandyspill og kaffekos. Foreldregruppa ved Kosmo skole har investert 20 000 i anlegg og utstyr til en skøytebane på størrelse av en ishockeybane. Det her er ekte sokkerskolen. Bandy er en sport som egner seg ypperlig for skoler og nærmiljø. Her ser vi de i full gang på skøytebanen eller på skoleplassen på Kosmo skole. Spillet det har lite eller ingen kroppskontakt og setter mindre krav til iskvalitet enn ishockey, i og med at det spilles med ball og ikke med puck. Her ser vi jo Stina kose seg med mat inn i en pause. Det er også utviklet en forenklet variant av spillet, som kalles for minibandy, som gjør spillet uavhengig av banestørrelse og antall spillere. Skøyteaktiviteten ved Kosmo skole skal etter hvert settes inn i en større sammenheng, hvor skolen skal være et sentrum for nærmiljøaktiviteter og prøve å engasjere lokalmiljøet i en sosial sammenheng. Og målet, nå står det ikke inn i målet her, men målet er å innarbeide skøyteaktivitet som en naturlig del av vinteraktivitetene i bygda. Og her ser dere, nå er de kommet inn, og nå smaker det med god mat og saft og kaffe. Men så var det ut igjen i full fart. Hver søndag mellom klokka 5 og 7 så er det bandyspill. Og da kan hvem som helst av voksne og barn møte opp på skøytebanen på Kosmo. Og kontakt Kåre Børli ved Kosmo skole, eller Geir Lærum på Kosmo.